igjen! Hei! James her, og i dag er jeg i Bø Sommerland. I dag er vi i Bø Sommerland. Er ikke det så koselig? Jeg gleder meg i hele dag, altså. Nå skal jeg vise dere litt rundt. Der borte er boblet bad. Altså stort, stort bad. Bad. Og her har vi surfere. Se på han kjekke gutten der. Er ikke det så gøy? Jeg har vært der noen timer, og jeg stortriver. Her er alle tapperne. Så jeg er prinsessa. Ja. Okay. Gjør det vondt i rumpa? Nei, fy faen. Nei, nei, nei. Kan jeg bremse? Er det lov? Hva som bremser meg? Oi. Hallo? Kan jeg skrive på magen og så bremse? Å, jeg får jo bokseren min i skritt. Nei, det er ikke... Du må trykke på knappen. Nei! Fuck no! Fuck no! Hei, fy faen! Ok, har du ikke det? Men denne kommer til å dekke hele trynet mitt. Og folk kommer til å si, øh, så ekkelt. Sånn ser den ut. Den kommer til å dekke hele trynet mitt. Mannequin challenge! Om de der, og den, og den, og den gikk aldri der, men den var grøt. Enkelt.
vet at disse tonene skal være så langt ute. Mye gøyere å gå her hvis man hadde vært full. Jeg er 18 om en måte. Det er kanskje 4 ganger lenger, eller hva? Nå går vi gjennom tak og skogen mellom busker og trær. Hopper opp på hjul og går forsiktig. Veldig. Og noen lusker i skogen, jeg. Sånn som den! Jeg klarer ikke. Her er full trening. Opp med beina, strakk rekk. Og så går vi videre. Og holder tempo oppe. Over den greia. Og så løp. Altså, folkens, går vi videre. Opp med beina. Opp med beina. Det er sånn King Kardashian øver på å gå. Kim! Strake ben! Bruk armene! Sørg for at du... Au! Altså, prøv på det, folket! Og du rolig. Og så holder alt
e pandan og så videre. Og så klatrer jeg opp på denne. Ikke det faen ikke å gå under der? Du kan enten ramle. Eller gå. Åh, det gidder jeg ikke. Så ble jeg altfor kul. Og så kommer vi videre. Så lager du en ballerina. Kommer dødsklippe! Hold fast. Wow! Du kan dø her. Vi prøver igjen! Hvordan jeg føler meg? Jeg føler at Sora stirrer meg ned. Det går bra. Ikke tro på den røde greia. Rødt betyr alltid fare. Her må vi gå helt forsiktig. Jeg har kjempepusten. Jeg har bare 3 min. Vi må få de leggene. Da tar vi en fot der. Da tar vi en lang hånd. Der. Vi prøver igjen. Altså, aldri gi opp. Altså, sisters. Ja, oh my god. Hvertfall at jeg går på den røde nå. Så. Å, det var veldig dårlig bygd. Fuck det! Jævlig med meg. Og så skal vi gå videre. Det der ble en veldig lang video. Fuck det. Bro, det trenger å pusse opp, ass. Nei. Oh my god. Look at her back. Jeg må rumpa meg for deg. Alle sammen sitter og bader mens jeg trener, ok? Det der er så 2019. Åh, fuck my life. Ok, nå er vi ferdig med det. Jeg skal bare opp videre her, så blir vi snart ferdig, ok? Bare husk å like den jævla videoen. Åh! Fissen. Ginos. Ikke noe dyr. Alt er trygt. Ta den her mellom tissetassen. Og så bare fortsvinner rett opp på toppen. Og så bare kjøper vi ned. Nå ble jeg dumpa igjen. Der er det dyret, jeg skal ikke gå dit. Det dyret der er kjempefarlig. Jeg er ferdig! Jeg går ikke der. Skal vi gå rundt? Hei vloggen, i dag skal vi da den forbanna banansen jeg der. Jeg skal ta den. Det blir kjempegøy, gleder meg. Fuck my god. Nei, du er ikke seriøs. Se han. Det er kun for Mari.
meg død. Det er meg! Takk for besøket, velkommen tilbake. Ok, alle sammen, i dag har vi vært på bøsamlet, det er kjempegøy. Jeg er så trist at jeg må slutte her. At det er så mye gøy. Nå sitter alle der borte og venter på meg. Hei, Adrian! Jeg har bare vært stress, bare vært bading. Og bare vært en som heter Mari som prøvde å fortere meg! Jeg må ta en som skriver som en trusselbørs. Subscribe! Og lik! Abonnere! Abonnere! Husk å abonnere! Glem å abonnere bare til din pappa! Hei alle sammen! Sorry for at dere måtte vite så mye. Ja, det går ikke an. Det er vin, ja. Vin? Vin? Det ligger ikke her i børa. Dere må ikke høre på noe her, altså. Ja, men det er litt kaldt. Hallo. Hei, Morgan! Du har slått en hel meter med popcorn. Er ikke det flott? De venter ryggen til meg. Det er så skjønt. Om du kan kjøre innom Brunkeberg kirke. Og det går så bra, vet du! Å, kan du det? Jo da. Å, da ble jeg glad. Var det ordnet sånn, eller? Ja. Jeg har foreldre. Ja, det er veldig tungt å stå sånn. Slutt å få. Jeg tror det er dårlig. Jeg prøver å trykke på alt som var her tidligere i dag, men jeg fant ikke noe så lånt. Og hvis de gjør det når de kjører, så får hun mer eller mer abstinenser. Ja, det går ikke an. Alt går an. Nei. Det er Herren Jesus sagt. Subscribe! Og like!